gjøre akkurat dette her, takk jeg tror. Nei, det ikke snakk om. Nei, det nytter ikke det. Men det er det. Nei, jeg orker ikke mora din mer nå. Nå... Har du sett det? Hallo. Sånn, ja. Ja, vi tar litt forbi. Hei, det var loss. Sånn. Og så har jeg en avis.